I april i år er det faktisk 50 år siden mannlig homofili ble avkriminalisert i Norge. I den forbindelse så ønsker vi å ta en liten sofaprat med daværende nestleder i Unge Høyre, Per Christian Foss, senere nestleder i Høyre og ikke minst finansminister i Norge, og nåværende leder i Unge Høyre, Ola Svenneby, kanskje en fremtidig minister eller i toppledelsen i Høyre han også. Men jeg tenkte vi kanskje kunne begynne litt i omvendt kronologisk rekkefølge i denne sammenheng, nemlig med deg, Ola. Fordi vi hører jo fortsatt nå 50 år etter historier om folk som synes det er vanskelig å komme ut og møte reaksjoner. Så kanskje du kunne si litt om deg selv og hvordan du opplevde det? Ja, jeg kom ut av skapet da jeg var 15, så det var faktisk før jeg ble aktiv i Unge Høyre. Og det gruer jeg meg masse til. Jeg tror man krisemaksimerer og tenker at det verste kommer til å skje. Men min erfaring har egentlig vært at, og så vet jeg at det er folk som har kjipe opplevelser og at det er enkelte miljøer og sånn hvor man har lenger å gå. Men min opplevelse er at det tøffe er jo ikke å komme ut av skapet, det er å være i skapet. Og mange av de problemene eller utfordringene som jeg følte på før jeg var ute av skapet, tenkte jeg på som at det var knyttet til homofilien, men det var jo ikke det. Det var først og fremst knyttet til at man ikke er ærlig med seg selv. Og når man ikke er ærlig med seg selv, så tror jeg det er vanskeligere å for eksempel ha genuine vennskap til andre. Så jeg synes ikke det å komme ut av skapet var vanskelig, altså det er ikke nødvendigvis lett. Men målt mot det å leve i skapet, så er det jo en drøm. Og jeg opplevde jo at ting som var kjipe, eller gutter i klassen som kanskje ikke var så hyggelige, forandret seg etter at jeg kom ut av skapet. Og det tror jeg det med å gjøre at jeg blir tryggere på meg selv, og jeg har egentlig en god opplevelse med det da. Det er det å være i skapet som er tøft. For det er en evig liksom påminnelse om at man er annerledes, eller jeg må gå på den måten, eller snakke på den måten. Men den terskelen blir borte når man kommer ut, og det er mye lettere å være seg selv, rett og slett. Per Christian, du var jo voksen, men ung, som nestleder i Unge Høyre i 1972. Hvordan opplevde du den debatten? Jeg kan korrigere deg litt der, for jeg var ikke nestleder i 72. Da var jeg på vei fra Oslo Unge Høyres formann til å stille som leder i Unge Høyres landsforbund. Så det var et mellomår. Men jeg tror jeg hadde bestemt på hvor jeg ville, og at politikken liksom var en vei å gå. Selv om jeg ikke den gang tenkte på alt som kom til å skje, heldigvis. Men vel, 72 så var jeg nok klar over at det var noe med meg som ikke var helt som alle andre. Jeg tok altså et navn på det, og det var ganske ensomt. Jeg visste ikke om noen andre. Og det gikk i lang periode. Jeg var russepresident, og ingen ante noe om at jeg var homofil. Ikke kjente igjen andre som var det. Men følelsene for menn var der. Jeg hadde ikke fått satt noe navn på det. Og i årene fremover også, til jeg var sånn i slutten av 20-årene, så kjente jeg heller ingen andre. Så det ble liksom en komme ut-periode for meg selv først. Og så ble jeg valgt til Stortinget da i 81, og gikk i gruppen her uten at mange tror jeg ante, noen visste. Så når jeg kom ut offentlig i år 2000, så var det egentlig, altså det skjedde på Oslo Høyres årsmøte, og jeg skulle stille som da leder, kandidat til Oslo, så jeg hadde forberedt et innlegg før jeg valgte. Hvor jeg skulle da, som du sier, komme ut av skapet. Men jeg tror ikke at, når jeg fikk ta stående applaus, så var det veldig hyggelig. Og det gikk til hjertet. Men jeg tror ikke egentlig at jeg stod frem. Jeg tror jeg fortalte noe veldig mange visste, og de var lettet over at jeg sa det. Og gjorde det så offentlig. Så det har hatt en annen bakgrunn enn det du har hatt. Jeg skulle gjerne kanskje gjort som du har stått frem i ung alder. Men det var liksom, det var nesten umulig. Jeg hadde hørt om Kim Friele. Men det som da var en gammel dame, det hadde ikke jeg noe å assosiere meg med. Så det var liksom litt kunstig. Jeg kjente absolutt ingen homofile menn. Men så ble det jo forandring etter hvert. Jeg må jo si at jeg har vært så heldig og være voksen i en periode hvor partnerskap har blitt lovfestet og ekteskap mellom folk av samme kjønn har blitt lovfestet. Jeg skal være kort.
Men jeg må si, vi gjorde det heller. Jeg husker da vi inngikk ekteskap, så var det jo fordi partnerskapet ble opphevet loven. Og da skulle vi gjøre noe så uromantisk som å bare sende inn din partnerskapserklæring, eller papir. Og så fikk du på skattekontoret, og så fikk du stempel godkjent. Ekteskapsloven også er referanse. Så det var bare stempel, for vi bestemte oss for ikke å gjøre noe. For da var jeg relativt kjent som stortingsrepresentant etter 10-12 år. Og så husker jeg at det var en som hadde et par gutter, menn, som hadde gjort dette før. Og da ble det direkte sendt på TV 2 og sånt. Og jeg hadde ikke noe ønske om å gjøre selve seremonien som vi syntes var privat, til en sånn mediebegivenhet. Derfor dro vi til Stockholm en tidlig januar dag. Og jeg tror da var det ikke ambassadør, var nummer to på ambassaden, ble litt overrasket. Men hun hadde funnet frem champagneflasken. Så det ble bare hyggelig. Men hva er det du sier nå, at dere inngikk i partnerskap før 2000, før du sto frem offentlig? Ja, ja. Men du har aldri omtalt deg selv som aktivist, og så vidt jeg vet, så har du heller aldri gått i Pride. Hvorfor ikke det? Jeg var aktivist nok i Høyre. For meg var det vanskelig å splitte meg liksom i et engasjement. Men jeg har alltid, etter 2000 i hvert fall, deltatt i debatter om homofili i forbindelse med Priden. Men så har jeg en motsetning, for eksempel til min gode venn Erling La, som jo var byrådsleder den tiden. Aldri følte at jeg hadde noen naturlig plass i toget. Ikke like jeg kleder meg å stå på en lastebil og hoie. Det er ikke min stil. Men og jeg hadde ingen plass sånn først i toget når Erling gikk der og så videre. Så nei, det aktivist har jeg egentlig ikke vært innenfor homobevegelsen. Men jeg har begynt å være anledning til å hylle de som har kjempet frem. Jeg har møtt dem som lobbyister på Stortinget. Og et par av dem gjorde en veldig god jobb i å forberede grunnlaget for å vedta partnerskapsloven. De snakket med folk de visste var mot eller skeptiske, eller ikke likte å snakke om homofili i det hele tatt. Og fikk gjort det på en naturlig måte. Så de har gjort en fremragende jobb. Og det er bra at noen alltid går forrest. Det jeg prøvde å være i all enkelhet, var å si at de som drev med politikk, så var det ikke noe naturlig at det blant oss finnes homofile og lesbiske. Det høres helt selvsagt ut å si det i dag. Etter at vi har hatt statsråder i flere regjeringer som har vært åpne, så tiden har gått. Men det var ikke så lett å si det den gangen. For jeg var den første åpne homofile statsråd. Men jeg legger deg på åpne. Men jeg tenker jo at man kan gjøre mye også for bevegelsen gjennom å være en mann i dress som snakker om provenyeffekten på statsbudsjettet. Og at folk kan kjenne seg igjen og i hvert fall eller identifisere seg med det. Men selv om da avkriminaliseringen kom for 50 år siden, så sluttet jo ikke diskrimineringen av den grunn. Og fortsatt i dag så har vi jo mange som opplever diskriminering. Hvilke utfordringer ser dere i dag som vi burde ta tak i? Kanskje Ola først. En av de mest hvor det er mest alvorlige tilfeller, tror jeg man var så på særlig å si at det er en del minoritetsmiljøer. Og det er på en måte en dobbelt krevende, for det er dobbelt minoritet, som gjør at man kan ikke fullt ut føle seg akseptert i majoritetsbefolkningen kulturelt, men heller da ikke med legning. Så jeg tror det er liksom en av de vanskeligste jobbene å gjøre også. Og så er det mange ting politikere kan gjøre. En ting som jeg vet hvertfall ga meg trygghet handler rett og slett om forbilder. Da Noman Bashir for eksempel kom ut av skapet, så tror jeg det var ganske viktig. Fordi når man er 15, 16, 17, 18, så husker jeg jo selv at jeg så etter forbilder. Og så var det flere av de veldig sånn synlige homofile mennene på datiden, selv sånn Medie-Norge og sånn, som jeg ikke helt kjente meg igjen i. Og tenkte at betyr dette at jeg må være sånn, eller at jeg må være som ham? Men det å liksom ha forbilder av alle slag som ligner på deg selv, og som viser at legningen ikke legger begrensninger på hvordan du skal kle deg, eller hvordan du skal oppføre deg, eller hvilket parti du skal stemme på for den delen, det tror jeg er kanskje
kanskje viktigste, da må jo storsamfunnet bare stå og heie på de som tør å stå frem. Mm. Og til dere som ser på også, husk på det at hvis man føler at det er veldig mange som står frem, at man bruker sin legning, det fortsatt så viktig for så mange. Så takk til dere som går foran og fortsatt også tar den kampen. Men jeg må nesten spørre om dere har opplevd diskriminering selv, Per Christian? Ikke som åpen diskriminering, men ved et par valg jeg har stilt til i partisammenheng, så har jeg nok i ettertid hørt om baksnakk. For det var folk ganske aktive med også i Høyre, den tiden de ikke var heist så høyt. Så, men jeg går glipp av noe, og la meg si det sånn, jeg har levd et veldig beskyttet liv. Jeg har aldri før akkurat nå sist flyttet utskjelt da, i forrige måned, så hadde jeg parkert gæren til Bogstadveien, og da kom det en lastebil som vi borte med, og så prøvde jeg å argumentere meg ut av situasjonen, for å være ærlig, og da avsluttet han samtalen med å si, jævle homo. Men det har ikke hendt meg før. Første gang i livet, så på en måte har jeg flytt i en behagelig del av homofils liv. Jeg vet jo at det ikke sånn for alle. Men nå jeg kanskje ikke den som liksom innbyr til banning eller diskriminering bare med mitt blått nærvær som mange andre kanskje gjør i forhold til å utfordre fordommer. For to menn å gå hånd i hånd på Karl Johan nok fortsatt sånn at du blir sett ekstra på. Men jeg bestemte da sammen med Jan-Erik tidlig for at vi trenger jo ikke gå hånd i hånd for å elske hverandre. Men har du opplevd noe som du har syntes var ubehagelig eller diskriminerende? Det har jeg. Jeg vil ikke si at jeg ble diskriminert på noe vis. Og da jeg kom ut av skapet i Unge Høyre, eller da jeg meldte meg i Unge Høyre og fortalte at jeg var homo, så var jeg ble nesten skuffet av reaksjonen, for det var så mange andre. Og da var jeg liksom vant til et ungdomsskolemiljø der det var store nyheter, men det var det ikke Unge Høyre på den tiden. Så det er umulig for meg å si at jeg har blitt diskriminert. Det har jeg ikke. Jeg har hvertfall ikke lagt merke til hvis noen har prøvd. Men jeg har blitt ropt etter på gata, for eksempel, på vei, og det var på vei hjem fra Pride-paraden i 2019. Og det ikke det at man skal liksom ikke gjøre situasjoner for alvorlig, men det er ordentlig ubehagelig å bli ropt etter på gata. Ikke fordi jeg nødvendigvis er redd for å bli slått ned, men fordi det liksom river litt bort den trygghet man har, da. Og man vet jo liksom aldri hvem man møter, og det er veldig ødeleggende bare de få gangene det skjer. Men det er liksom den eneste gangen jeg ordentlig har kjent på at og det var sånn ordentlig nedtur også, for det var liksom fra 500 000 mennesker i Oslo sentrum med flagg og glitter og omramusikk, jeg går jo i Pride-paraden, til den situasjonen. Så den nedturen den er ordentlig kjip, men det er egentlig eneste sånn. Altså, man blir kalt jævlig homo på ungdomsskolen, men, og det var veldig kjipt da, så det er ikke for å forsvare det. Men jeg tror jeg har konkludert litt med at særlig de som vokser opp nå, like mye deres umodenhet. Det ikke nødvendigvis homofobi. Det mer at det en generelt sett jeg hatet ungdomsskolen, sant? Og det tror jeg mange andre gjør uavhengig av legning. Men Per Christian, du var litt innom det, vår egen partihistorie, at i nominasjonsstrid, eller at det har vært baksnakking. Vi hadde jo den første homofile, eller lesbiske, stortingsrepresentanten i Wenche Lowzow, og det skapte selvfølgelig debatt både internt og eksternt, også da hun forlot partiet, eller forlot Stortinget tidlig på 80-tallet. Så kanskje dere kan si litt om partihistorikken. Er Høyre et liberal konservativt parti også på dette området? Det vil svare både og. Jeg var til stede og var aktiv, og Wenche Lowzow var aktiv. Jeg ble sjokkert over at hun var lesbisk. Hun var jo ansett, og jeg sier med mine ord, i Høyre som en litt høyreorientert og litt snerpete rektordame. Hun støttet liksom utbrytere av Unge Høyre på høyresiden, familien Danielsen, for å si det sånn, og var markert som litt ytterliggående. Så at hun da stod frem som homofil var liksom ikke akkurat det ventet. Men hun ble nominert, og hun satt i en periode, så ble hun nominert for andre gang. Og det års nominasjonsmøte husker jeg veldig godt, for da var det, og innstilt for valgkomiteen, uten dissens, så var det noen på nominasjonsmøtet som tok det ordet for henne. Da tok kjente personer som Rolf Stranger, Jan P. Syse, ordet og holdt
kraftfulle innlegg om at det sømmer seg ikke høyre og diskriminere på den måten. Ingen hadde brukt negative ord i sine innlegg, men alle skjønte jo hva som lå under. Jeg husker særlig Rolf Stranges innlegg, som jo da var en godt voksen mann med lang fartstid fra før krigen. Det innlegget skapte et kraftig inntrykk, og hun ble nominert. Og så gled hun jo politisk ut av Høyre, det får man finne seg. Det skjer i alle andre partier. Men jeg opplevde ikke henne som da diskriminert den andre perioden i særlig grad. Men hun ble jo mer og mer en homoaktivist. Og gjorde ikke det på en måte som bidrar til, tror jeg, å overvise så mange i Høyre internt. Men da, dette bare en utenfor betraktning. Hun ville sikkert sagt det på en annen måte. Men i dag så har vi jo Åpne Høyre, blant annet, som jo jobber, synes jeg, veldig godt for flere saker, både i henhold til program, lokalprogrammer og også internasjonalt. Og tenker dere at vi har en skjev historie som vi kan være stolte av? Er det andre ting som du tenker, for eksempel, Ola, at vi burde fokusere på? Hva vil du trekke fram som er viktig for Høyre i dag? Det jeg synes er vanskelig med historien, da, er liksom... Jeg kunne selvfølgelig ønske at alle i Høyre stortingsgruppe stemte for partnerskapsloven 93. Og så kunne jeg ønske at alle sammen stemte for ekteskapsloven 2008, heldigvis flertallet i 8 og mindretallet 93. Men jeg skal ikke avbryte, men det var i partigruppen i Stortinget var det en meget omfattende debatt om partnerskapsloven. Og jeg var veldig spent, for da stod jeg frem i gruppen og sa at dette har jeg vært homofil i flere år, og lever fast sammen med en mann. Jeg trodde kanskje at det ville gjøre inntrykk på noen, men der ble jeg skuffet. Til og med partilederen stemte mot. Og det var veldig mye sånn argumentasjon av typen, hva vil folk tro? Altså ikke en ordentlig argumentasjon, synes jeg, men bare inntrykk av. Der fikk de, når senere kom jo folk til meg og sa at de stemte mot, og sa at jeg har fått så kjeft på hjemmebane for hvordan jeg stemte. Så jeg har forandret mening i dag, men det var da litt for sent. Så Høyre slepte litt beina etter seg i den prosessen til partnerskapsloven. Mm. Og så tror jeg det mange av de som stemte nei den gangen som angret ikke veldig kort tid etterpå. Ja. Og det også veldig bra. Men poenget at man har hatt noen av de tilfellene hvor jeg kunne ønske at Høyre var mer frem på. Men der som jeg nevnte da jeg kom inn i Høyre i 2013, da, så var det, det ble aldri kommentert. Det var liksom en veldig sånn, jeg synes at Høyre hatt en viktig... Hva skal jeg si, normdannende funksjon for samfunnet også, tror jeg. Og at man har hatt kjente homofile, særlig mannlige da, politikere som Per Christian og Henrik Asheim, Bent Høie, altså André Oktay-Dahl. Det er mange å velge mellom. Og den biten av det synes jeg faktisk er litt viktig, at et parti også får fram profiler som egentlig er ikke forkleinelse av noen av oss, men som er ganske vanlige folk. Og vise frem at sånn, vi kan være politisk uenige også. Trenger ikke å være homofil og være for surrogati, for eksempel. Jeg er ikke det. Og den normdannelsen synes jeg er viktig, og det er en viktig samfunnsoppdrag som Høyre tar også. Og så er det noen kamper igjen. Vi vet jo ikke på landsmøtet vårt i 2021, og på programmet som gjelder nå, at for eksempel blodgivning skal være basert på livsførsel og ikke legning. Men særlig den normgivende delen er jeg oppriktig opptatt av, for det handler om forbilder og vise at det er også et mangfold da, innenfor legninger. Er det noe som irriterer meg med dagens debatt, så er det hver gang noen sier som homofil eller vi homofile, som om det er en forutsetning for å mene det samme. Det er en slags folkegruppe. Ja, ikke sant? Og det jeg synes er finest med å gå i Pride, da. Jeg vet om mange som har hatt de samme betenkelighetene som deg, men er at og det hadde jeg også, men det er hvor mange vanlige folk der. Altså, det er regnskapsførere og elektrikere og politikere. Og, ja. Normdanning synes jeg er viktig. Politifolk og brandfolk. Ja, forsvaret. Altså, aktivistens betydning i og utenfor Høyre har all betydning for å bygge ned myter. For det var det noe som jeg var mest irritert på, var at før jeg var åpen, var at folk hadde lagt bilde av at en homofil måtte gå med bannere rundt og særlig være god i å danse i et pride-opptalk eller lignende. Det eksisterte noen myter. Jeg sa ofte til meg selv, kan jeg passe inn i noen av disse bildene?
Men den viktige kampen har vært den med retten til å elske den du vil, og at jeg skjønner dette med blodgivning. Problemet er bare at det så vanskelig å dokumentere livsførsel. Så der vil jeg, jeg ikke enig med deg av den grunn, nemlig at det viktigste at man ikke kan risikere at noen blir tilført blod med stoffer i som ikke bør være der. Så selv om det formidlet å lese at homofile kan ikke gi blod, så har jeg en viss forståelse for det for de som arbeider med saken i hen for helsevesenet. Altså. Dette blir jo en sånn klassisk høyre mot høyre debatt, og viste jo da også spennvidden internt i vårt parti på ulike saker. Bare siste spørsmål. Vi står jo nå overfor en situasjon i Ukraina, og hvor vi skal bidra til å hjelpe folk på flykt. Høyre har tidligere blant annet vedtatt at vi skal prioritere noen grupper, blant annet LHBTIQ-grupper. Hva tenker dere om det nå? Hvordan kan vi bidra mest mulig i nå-situasjonen? Og i hele tatt, altså, prioritere dem er viktig, men også det er en del som sliter med i land hvor du homofil ikke kan gifte seg, så kan du heller ikke dokumentere familiegjenforening. Og da er det vanskelig, og da blir det veldig vanskelig, så jeg synes at man burde se på å få en ordning hvor selvfølgelig kan du få familiegjenforening hvis du har bodd med en av samme kjønn over lengre tid. Og så tror jeg også det handler rett og slett om beskyttelse. Det er klart at Polen gjør en fantastisk innsats, men det er det området nærmest Ukraina i Polen som har LHBT-frie zoner, for eksempel. Slik at vi kan avlaste fra Polen også, da, og sørge for at folk har... Og da snakker man om en grunnleggende sikkerhet. Det er liksom sikkerheten for å ikke bli slått ned, eller trakassert, eller seksuelt overgrep også, for så vidt. Ja, for tiden føler jeg mest behov for å rose Polen for den kjempeinnsatsen de har gjort for ukrainske flyktninger. Der har de virkelig stilt opp. Og jeg synes de fortjener det også fra statsledere som har et annet syn på forhold til homofile. Polen har en stor opposisjon som andel av befolkningen som mener det stikk motsatte. Så der vil dette være en konfliktstoff i lenge. Og det skyldes jo hovedsak til den katolske kirke. Men samtidig er det jo andre land, sånn som i Spania, hvor det var ikke lenge til at vi hadde vedtatt felles ekteskapslov, hvor Spania plutselig snudde. Og hele politiske sentrum, og litt til venstre og litt til høyre, de gikk jo dundrende mot den spanske kirke. Så det kan skje store endringer, men det er viktig, synes jeg, at statsledere, utenriksminister, ambassadører har LHBT, budskapet med i sine offisielle taler. Altså det er en del å skryte av Norge og Sverige og Danmark og Finland for hva vi har fått til. Og det må også ambassadører si når de skal skryte av alle. Fordi det må opp på et politisk plan hvor dette er selvfølgelig. For det er det i Norge. I alle partier nå, tror jeg. Registrerer jo at Kristelig Folkeparti som vanlig kommer 10 år etter, men det får vi... Men de kommer. De kommer. Og det skulle man ikke trodd for 10 år siden. Så jeg vil ha løftet det opp på et mellomstatlig plan også. Og at man tar det med, ikke bare som vi har gjort noe artig også i Norge, men vi har gjort det fordi vi fordi det er en del av nasjonale verdier og ikke diskriminerer på dette planet. Det vil gjerne at det sies mer i offisielle sammenhenger. For jeg tror på den måten kan man i det politiske miljøet påvirke andre land. Fordi Europa begynner å bli litt sånn flaut og diskriminere homofile. Og det er noe vi bør dyrke fremover. Og det synes jeg er en kjempefin oppfordring og avslutning. Tusen takk til Per Kristian Foss og Ola Svenneby. Det er altså da 50 år siden mannlig homofili ble avkriminalisert i Norge. Og det var lenge tabubelagt og ikke så naturlig del av den norske folkestemningen. Paragrafene 213 og 379 i straffeloven ble fjernet. Det var forbud med sex mellom menn og samboerskap. Men frem til 1978 så var homofili fortsatt definert som en psykiatrisk diagnose, før det også ble fjernet. Og selv om likekjønnet samboerskap var regulert på 80-tallet, så kom partnerskapsloven med ekteskapslignende rettigheter først i 1993.
Så kom fulle rettigheter ved likekjønnet ekteskap i 2008, og i 2017 så vedtok kirkerådet i den norske kirke en ny vigselsliturgi. Så kampen for likestilling har gått sakte og skrittvis, og fortsatt opplever mange skam og diskriminering. Og jeg vil jo si det sånn at vi har ikke et demokratisk fritt samfunn uten like rettigheter og like muligheter. Derfor er det viktig at vi fortsatt markerer merkedager og pride, for ingen er fri før alle er fri.